Stortingets møte lovlig satt. Ærede medrepresentanter. Tidligere stortingsrepresentant Magnar Gunnbjørn Huseby gikk bort 2. juli, 82 år gammel. Han var født 14. desember 1928 i Åsen i Nord-Trøndelag, og etter utdannelsen, som var eksamen artium, lærlingepraksis og elektrolinja, begynte han som tekniker ved Trondheim E-verk og hadde sin arbeidsplass her til 1979. Huseby engasjerte seg politisk i 1960-året og hadde en rekke tillitsverv, blant annet som kretsforeningsformann og styremedlem i Trondheim Høyre. Han var medlem av Trondheim kommunestyre fra 1967 til 1983. Han var medlem av formannskapet, og han var kommunalråd. Han hadde også en rekke verv i kommunale utvalg og komiteer. Han var første vararepresentant til Stortinget fra Sør-Trøndelag i perioden 1977 til 81, og ved valget i 1981 ble han fast representant og ble gjenvalgt i 1985. I begge perioder var han medlem av kommunal- og miljøvernkomiteen. Huseby kom på sin rette hylle i den komiteen, som blant annet hadde distriktspolitikk, miljøvern og boligpolitikk som sentrale oppgaver. Det var områder som sto hans hjerte nær. Han ble raskt en sentral talsmann i boligpolitiske spørsmål, et område som var politisk viktig under regjeringen Willoch. Huseby ledet Høyres boligpolitiske utvalg i årene 1986-88. Han var også valgt sekretær i Lagtinget. Etter at han gikk ut av Stortinget i 1989, var Huseby prosjektleder og overingeniør ved Miljøpakke Trondheim til 1994. Pensjonisttilværelsen satte ikke stoppet for hans store samfunnsinteresse, og han engasjerte seg i Pensjonistforbundet, i Eldrerådet i Trondheim og som medlem av Statens Eldreråd. Huseby hadde sterke meninger, og han unnlot ikke å si ifra hvis det var noe han var uenig i. Han var en god og samvittighetsfull representant for valgdistrikt og parti, kombinert med en stor porsjon ekte trøndersk humor og omgjengelighet. Vi minnes Magnar G. Huseby for hans virke i Stortinget og lyser fred over hans minne. Takk. Representantene Åse Michaelsen, Sylvi Graham, Lise Kristoffersen, Anette Trettebergstuen, Karin Andersen, Karines Voldseth, Øyvind Vaksdal, Geir Pollestad, Sigvald Oppebøen Hansen, Susanne Bratli, Irene Johansen og Ingjerd Schou, som har vært permittert, har igjen tatt sete. Den innkalte vararepresentant for Finnmark fylke, Willy Pedersen, har tatt sete. Statsråd Knut Storberget vil overbringe en kongelig proposisjon. Statsråd Storberget, vær så god. President, på vegne av regjeringen har en ære å overbringe en kongelig proposisjon, proposisjon 2S for 2011-2012, samtykke til ratifikasjon av en frihandelsavtale mellom EFTA-statene og Ukraina og en avtale om handel med landbruksvarer mellom Norge og Ukraina, begge av 24. juni 2010. Takk. Proposisjonen vil bli behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som er oppført på dagsorden nummer 5. Sak 1 er innstilling fra Stortingets presidentskap om endringer i Stortingets forretningsorden, behandling av anmodningsforslag som fremmes i tilknytning til lovforslag. Ingen har bedt om ordet til saken, og debatten i sak 1 anses avsluttet. Sak 2 er interpellasjon fra representanten Dagfinn Høybråten til justisministeren.
CNN har startet en serie, The CNN Freedom Project Ending Modern Day Slavery, og vil i ett år rette søkelyset mot vår tids slaveri. TV-kanalen bidrar med serien på en kraftfull og prisverdig måte til å spre kunnskap, engasjement og bevissthet rundt en av vår tids mest komplekse og mest alvorlige utfordringer. Hver eneste dag forekommer grove og uakseptable overgrep som bryter med respekten for menneskeverdet og med grunnleggende menneskerettigheter. Kristelig Folkeparti mener kampen mot slaveri må høyere opp på dagsorden også i Norge. Hva mener regjeringen at vi som enkeltindivider i vår lokalsamfunn og på myndighetsnivå kan bidra med i kampen mot menneskehandel, og hvordan vil den norske regjeringen bidra til økt kunnskap, bevissthet og engasjement i Norge og internasjonalt? Og første taler interpellanten, representanten Dagfinn Høybråten. Vær så god. Ærede president, bakgrunnen for denne interpellasjonen et ønske om at Norge skal bli det første slavefrie landet i verden. Det handler om frigjøring av mennesker som fanget i slaveri, og spørsmålet hvordan gjør vi vårt for at det moderne slaveriet skal bli historie? Siden den første handlingsplan mot menneskehandel ble utarbeidet av Bondevik-regjeringen i 2003, har norske myndigheter løpende vurdert og justert tiltakene som igangsatt for å motarbeide menneskehandel og hjelpe dens offre. Det bra at regjeringen har fulgt opp med en ny og oppdatert plan. Budskapet fortsatt at regjeringen vil bekjempe alle former for menneskehandel, nasjonalt og internasjonalt. Og jeg vil gi ros og anerkjennelse til regjeringen for at den viderefører og styrker innsatsen på dette området, slik det kommer til uttrykk i statsbudsjettet for 2012. Regjeringen fremmer der to viktige forslag om å endre barnevernsloven slik at det blir adgang til å tvangsplassere barn i inntil 6 måneder i tilfeller der det mistanke om menneskehandel, og et forslag om å styrke bevilgningene betydelig til å lage tilpassede institusjonstilbud til barna. Det veldig bra. Vi må samtidig slå fast at menneskehandel vår tids slaveri. Et av mine mål med denne debatten at vi skal begynne å bruke det begrepet, kalle fenomenet med sitt rette navn. Vi trenger mer kunnskap, økt bevissthet, større satsing og sterkere prioritering fra norske myndigheters side. De uløste problemene store, omfanget av menneskehandelen økende, og få av offrene får den hjelpen de trenger. Vi må gjøre mer slik at det moderne slaveriet blir historie i vår tid. President, menneskehandel å utnytte barn, kvinner og menn til å utføre arbeid og tjenester ved bruk av vold, trusler og andre kontrollmekanismer. Mennesker behandles som varer som kan kjøpes og selges for å settes i arbeid. I Norge menneskehandel definert i straffelovens paragraf 224, forbud mot handel med mennesker. Men jeg mener at vi må begynne å snakke om menneskehandel som vår tids slaveri. Både fordi det faktisk slavarbeid vi snakker om, og fordi begrepet slaveri på en bedre måte enn menneskehandel fokuserer på situasjonen for dem det gjelder. Menneskehandel beskriver egentlig bare en del av problemet. Når vi snakker om menneskehandel, så fokuset på handel over grenser, men det faktisk ikke bare der problemet ligger. Det store problemet ligger i selve slaveriet og utnyttelsen, den grove utnyttelsen av mennesker. Mange tror vel at slaveriet ble gjort til historie en gang på 1800-tallet. Ifølge den internasjonale anti-slaveriorganisasjonen Free the Slaves sannheten den at det finnes mer enn 27 millioner mennesker som lever i slaveri i verden i dag. Dette mennesker som fanget, og som mot egen vilje tvinges til å arbeide, uten betaling og uten mulighet til bare å dra sin vei. Det flere enn alle de som ble offere for den transatlantiske slavehandelen som varte i 350 år. Nå, mens vi lever. Dette virkeligheten. På tross av at slaveri i dag forbudt i alle land i verden, så vet vi at barn holdes som sexslaver i Kambodsja, barnesoldater i Uganda. Vi vet at mennesker lever i tvangsarbeid i India, som prostituerte i Moldova og som husslaver i Frankrike. Vi vet at kvinner, unge og minoriteter spesielt utsatt. Romane blant dem som mest utsatt for menneskehandel i Europa. Og vi vet at menneskehandel foregår også i Norge. Barn, kvinner og menn utnyttes til tvangsarbeid, prostitusjon, til tigging og kriminalitet, også i vårt eget land. For kort tid siden ble to litauiske menn i Bergen tingrett dømt til 4,5 års fengsel for grov menneskehandel. Retten har dømt dem for å utnytte flere mindreårige, alle fra alkoholiserte og oppløste hjem,
i den samme byen i Litauen. De ble lokket på turer til Norge, de ble utnyttet til kriminelle handlinger, og ifølge dommen var barna uten nære omsorgspersoner i Norge. De hadde ikke penger til mat eller andre ting, de hadde ingen returbillett til Litauen, de hadde dårlige hygieniske forhold, vasket seg på bensinstasjoner. President, dette første gang noen dømt for menneskehandel ved å utnytte mindreårige til vinningskriminalitet i Norge. Slaveri ikke noe som bare berører fattige mennesker i U-land. Det handler om fattigdom, og ønske om en bedre framtid, ønske om en jobb, sårbare mennesker hvis nød og drømmer utnyttes av profittsøkende banditter. Det handler om tvang, vold, mentale lenker, trusler og undertrykkelse. Men det handler også om mangel på rettssikkerhet og håndhevelse av lov og rett, om korrupsjon og mangel på kunnskap og bevissthet på myndighetsnivå, og i offentligheten blant folk flest. Ifølge Tina Davis, som aktivist og forfatter og filmskaper, en av hovedhindringene mot en slavefri verden mangelen på bevissthet. Det uvitenhet om slaveri i våre egne bakgårder som tillater slaveriets eksistens. Hun understreker at når bevissthet og kunnskap spres, og når enkelttilfeller avsløres i offentligheten, da kan målet med slavefri verden nås, da kan frihet for alle sikres. Situasjonen altså langt fra håpløs. Det finnes konkrete løsninger for å stoppe slaveriet. Over hele verden arbeider modige mennesker for å frigjøre og hjelpe slaver. Myndigheter begynner å våkne og sette inn tiltak, og i motsetning til i andre perioder av historien, ikke den globale økonomien avhengig av slavearbeid. Menneskehandel ikke nok en milliardindustri som ifølge FN har passert narkotikahandel som verdens nest største illegale økonomi. Men dette tross alt bare en liten del av den globale økonomien, og det bred moralsk enighet om at slaveri uakseptabelt. Slaveri illegalt i alle verdens land, og mange nødvendige mekanismer for å hindre slaveri på plass. Det betyr at målet om en slavefri verden faktisk et realistisk mål. Vi kan sikre frihet for alle. Det håp. Jeg stiller i interpellasjonen spørsmålet, hva kan vi gjøre som enkeltindivider i våre lokalsamfunn på myndighetsnivå for å bidra i kampen mot menneskehandel? Og jeg ser frem til å høre justisministerens svar og synspunkter. Denne kampen handler i stor grad om tiltak som regjeringen har iverksatt, vil iverksette og kan iverksette. Jeg vil her spesielt nevne sekskjøpsloven. Det et faktum at Stortinget har bestemt at det å kjøpe sex en kriminell handling. Og den loven har en svært viktig betydning. Den har en strafferettslig betydning, og det har en viktig symbolsk betydning. Kriminalisering av kjøp av seksuelle tjenester imidlertid bare ett av flere tiltak som skal til for å bekjempe prostitusjon og menneskehandel, men det et vesentlig bidrag for å hindre rekruttering av kunder. Og ikke minst, loven markerer en holdning fra samfunnets side. Det uakseptabelt å kjøpe et annet menneske. Det handler til syvende og sist om å ta vare på menneskeverdet. Men kampen mot menneskehandel handler ikke bare om lover og myndighetstiltak. Kampen handler også om hva vi som enkeltmennesker gjør. Noen gode råd fra antislaveriorganisasjonene at vi må tilegne oss mer kunnskap for å avsløre moderne slaveri og spre bevissthet om dette i våre lokalsamfunn. Vi kan støtte organisasjoner som arbeider mot slaveri, vi kan støtte aktivister og frivillige organisasjoner som arbeider med menneskerettigheter, støtte til voldsoffre, til hjemløse og andre vanskeligstilte, og vi kan gjøre vårt ved å stille spørsmål til ansvarlige myndigheter. I KrF vi mange som har et sterkt engasjement i antislaverikampen. KrFs landsmøte vedtok i vår en resolusjon som inneholder en rekke forslag til tiltak. Blant annet om intensivering av samarbeid over landegrensene, om spesielt fokus rettet mot barn som offer for menneskehandel, særlig mindreårige asylsøkere sårbare, og det vil andre fra KrF ta opp i denne debatten. Politiets innsats og samarbeid internasjonalt og med andre aktører nasjonalt må styrkes, så det må bli enda mer undervisning i skolen, ikke bare om slaveriet som en gang var, men også om det moderne slaveriet. Og de som arbeider i offentlige etater og instanser, som i nærheten av å kunne avsløre menneskehandel, må ha kunnskap til å gjøre nettopp det, og det må de få gjennom sin utdanning. I Nordisk råd så var det flere av som opplevde en ganske intens debatt om dette spørsmålet ved siste sesjon. Line Barfot, en kollega i det danske Folketinget, leder arbeidsgruppen mot menneskehandel i den parlamentariske Østersjøkonferansen, som i starten av september kom med sine første anbefalinger til regjeringene rundt Østersjøen og hvilke tiltak som bør settes i verk for å bekjempe slaveriet. Det ble en veldig tankevekkende debatt, og en av grunnene til at jeg har reist saken her i Stortinget i dag.
Jeg regner med at den norske regjeringen vil se nøye på anbefalingene og raskt vurdere hvordan disse kan følges opp. Et av forslagene fra arbeidsgruppen er at man må sikre faste bevilgninger til politi, beskyttelsestilbud, sosiale myndigheter og til arbeidstilsyn. Arbeidsgruppen legger også vekt på at man må bort fra å behandle mennesker som utsettes for slaveri som illegale innvandrere. Vi må ha en menneskerettighetsinngang til disse spørsmålene. De har krav på vår hjelp og beskyttelse, sier Line Barfot fra det danske Folketing. President, hvis vi virkelig vil og setter av tilstrekkelig med tid og ressurser, kan vi bekjempe slaveriet. Det er i bunn og grunn et spørsmål om menneskeverd. Om en uke så markerer Storbritannia en antislaveridag som det britiske parlamentet har vedtatt å etablere. Og der er målet å øke bevisstheten om alle som i Storbritannia og i verden for øvrig er fanget i moderne slaveri. Jeg vil spørre vår statsråd om ikke det kunne være en idé at vi også i Norge kunne gjøre noe tilsvarende som det britiske parlamentet har bestemt, og dermed øke bevissthet og engasjement i Norge og internasjonalt mot slaveriet. Og da neste taler, statsråd Knut Storberget. Statsråd Storberget, vær så god. President, jeg vil takke interpellanten for at vi får anledning til å diskutere dette i Stortinget, og så tidlig i denne sesjonen. Det er tre elementer i interpellasjonen, og også i begrunnelsen av interpellasjonen som nå kom fram, som jeg har særs stor sjans for. Det første er behovet for å påpeke omfanget, alvoret og nærheten til problemet, også her i Norge. Jeg er helt enig med interpellanten når det gjelder spørsmålet om bruk av begreper knyttet til dette, blant annet for å få brakt alvoret inn for oss alle. Det andre som jeg har sans for, det er at man må ikke tro at det er håpløst å kunne begrense, hjelpe, få folk ut av den type alvorlig kriminalitet som vi her står overfor. Det har vi erfart i Norge, det har man også erfart i andre land. Håpløsheten må ikke få prege oss i dette arbeidet. Og det tredje jeg har stor begeistring for, og som man etter hvert får begeistring for når man blant annet sitter i regjering, det er at vi er helt avhengig av det ansvar. Det er flere som må se hvis vi skal lykkes, blant annet med å kunne nå alle de mindreårige som utsettes for noen av den mest kyniske formen for kriminalitet som finnes. Derfor er jeg helt enig med interpellanten. Denne kampen mot nye former for slaveri, det må stå høyt på dagsorden i samfunnet vårt. Og det er bakgrunnen for at regjeringen har valgt å følge opp det den forrige regjeringen gjorde med kontinuerlige handlingsplaner. Senest nå i år med den nye handlingsplanen som vel da har noen og 30 punkter, og som skal engasjere oss alle, både lokalt, regionalt, sentralt og ikke minst få også til et bredere og tettere samarbeid internasjonalt. Og president, vi er helt avhengig av å ta konkrete små skritt på mange felt for å kunne løfte flere ut av denne type alvorlig kriminalitet. I forslaget til statsbudsjett som ble lagt fram forrige uke, så ble det, som også interpellanten var inne på, nettopp foreslått et meget sentralt tiltak fra handlingsplanen vår. Barne- og likestillings- og inkluderingsdepartementet vil altså legge fram et forslag til endringer av barnevernloven som gir adgang til midlertidig plassering av barn på egen institusjon, på egnet institusjon, når det er fare for at barnet utnyttes til menneskehandel. Vi har jo opplevd at en del mindreårige som kommer alene til Norge og søker asyl, drar fra mottaket de plasseres på etter kort tid. Og for å unngå dette, så foreslås det å sette av 17 millioner kroner for å bygge opp et tilpasset tilbud som en lovendring vil muliggjøre. Og vi ser på mulighetene for å gjøre det blant annet her i Oslo-området. Jeg vil også peke på at koordineringsenheten for offre for menneskehandel, KOM, ble startet som et prosjekt med hjemmel i tiltak 29 i regjeringens handlingsplan mot menneskehandel fra 2006-2009, Stopp menneskehandel. Fra 1. januar 2011 så ble denne koordineringsenheten en permanent enhet. Dette er et viktig sted for å kunne dra felles ressurser i en retning. Bistå statlige virksomheter,
bistå det kommunale og regionale hjelpeapparatet, bistå organisasjoner som yter bistand og beskyttelse til offer for menneskehandel, og bidra med tverrfaglig informasjonsutveksling og kompetanseheving innen feltet menneskehandel, noe interpellanten nettopp etterlyser. Jeg optimist innimot det arbeidet som skal gjøres i denne koordineringsenheten, og jeg mener vi allerede har erfaring for at mye av dette arbeidet nytter, men det mye igjen. Dette blir jo en arena for samarbeid mellom etater og organisasjoner, med hjemlige møter, og med representanter fra Utlendingsdirektoratet, Integrering- og Mangfoldsdirektoratet, Barne- og Ungdoms- og Familiedirektoratet, Arbeids- og Velferdsdirektoratet, NAV, Drift, Utvikling, Helsedirektoratet, Arbeidstilsynet, Høyere påtalemyndighet og politiet. Det mange gode krefter som jeg overbevist om vi kan få mer ut av ved at vi koordinerer det bedre, administrativt underlagt politidirektoratet. Jeg vil også peke på som et konkret tiltak det som ble innført under forrige planperiode, altså i nåværende regjering, men som jeg tror et veldig viktig tiltak, nemlig refleksjonsperioden. At de som utsettes for dette i en eller annen form og kommer til Norge for å søke opphold, nettopp nå, etter at dette er blitt evaluert, får en anledning til å reflektere. Får en anledning til å være i landet, og det jo på den bakgrunn at den refleksjonsperioden vil bli utviklet videre fra vår side. Så vil jeg også peke på det internasjonale aspektet i dette. Det altså, finnes jo knapt nok en type og form for kriminalitet som mer internasjonalt forgreina enn nettopp dette. Og vi vil være helt avhengig av at vi får opp gode virkemidler for å kunne blant annet forhindre at barn kommer til Norge på dette grunnlaget. Enten i sextrafikk, eller som redskap for å begå mindre alvorlig kriminalitet, eller alvorlig kriminalitet, eller i annet ulovlig henseende. Jeg vil særlig peke på at Norge fortsatt skal finansiere prosjekter som støtter opp om lokale myndigheters innsats mot menneskehandel, og at norske utenriksstasjoner skal bistå til å identifisere prosjekter og tiltak i samarbeid med nasjonale myndigheter. Det helt avhengig av at vi også en pådriver for å styrke, samordne og gjennomføre det internasjonale regelverket mot menneskehandel. Her vil jeg særlig fremheve arbeidet med å styrke overvåkningsmekanismen i Europarådets konvensjon om tiltak mot menneskehandel, som ble ratifisert av Norge i 2008. En ekspertgruppe fra Norge har deltatt og har nettopp levert en rapport som skal sette standarder for dette i Europa. Samtidig så deltar vi i prosesser for å spre kunnskap og muliggjøre en sterkere innsats. Justisdepartementet har eksempelvis i flere år prioritert deltakelse i Østersjørådets arbeid mot menneskehandel, og det utvikles nå også et målrettet prosjekt for avdekking av nye former for utnyttelse av mennesker i regioner hvor Europarådets konvensjon om tiltak mot menneskehandel ligger til grunn for arbeidet. Vi har i flere år, president, truffet tiltak for å gripe inn overfor utnytting innen prostitusjon. I dag ser vi stadig nye former for utnytting av mennesker til tvangsarbeid. Den internasjonale arbeidsorganisasjonen ILO har lenge vært en pådriver i kampen mot tvangsarbeid, og Norge støtter organisasjonens innsats for anstendige arbeidsvilkår. I Norge kan det være en utfordring å skille tvangsarbeid fra det vi kaller sosial dumping. Tross mulige gråsoner vil sosial dumping ikke innebære tvang eller frihetsberøvelse. Regjeringen opptatt av at alle arbeidstakere i Norge skal ha gode lønns- og arbeidsvilkår og trygge arbeidsplasser, og det føres derfor en bred kamp mot sosial dumping i regi av Arbeidsdepartementet. Dette også helt påkrevet for å forebygge menneskehandel, eller vår tids moderne slaveri. Det påviler hvert enkelt oss et stort ansvar for å bidra til å opprettholde slike anstendige forhold. Så vil jeg peke særlig på et forhold i det internasjonale samarbeidet som jeg mener en stor mulighetsarena for oss, og det å være tydeligere når vi bruker EØS-finansieringsordningen. Justisdepartementet har i løpet av de siste årene ganske så aktivt når det gjelder flere områder innenfor EØS-finansieringsmekanismen valgt å koble det opp mot andre samarbeidstiltak med bilateralt og multilateralt med andre land. Soningsoverføring et aspekt. Men også når det gjelder kampen mot menneskehandel, så mener jeg at vi må bruke EØS-finansieringsmekanismen mer aktivt inn mot de aktuelle landene.
Det legges vekt på å samarbeide med mottakerlandene om å ratifisere og gjennomføre bestemmelsene i Europarådets konvensjon. Vi drøfter dette. Og Norge har blant annet støttet opplæringstiltak for politiet i Bulgaria, et tiltak som har vært direkte nytte også for norsk politi. Så vil jeg til slutt, president, peke på at politiet her i Norge har jo et særlig ansvar. De må besitte særlig kompetanse for å bekjempe menneskehandel. Og etaten har de senere år prioritert å slå ned på menneskehandel innen prostitusjon. Det er svært komplekse saker å etterforske. Og det er ikke bestandig man har, bokstavelig talt, gjerningsmannen for hånden. Likevel er jeg glad for, og jeg merker meg at interpellanten også har lagt merke til blant annet den siste saken som har gått, når det gjelder litauerne, at både stopp-prosjektet i Oslo, men også exit-prosjektet i Hordaland og andre politidistrikt faktisk har klart å løfte opp noen saker. Og jeg sier ikke til mine underordnede i politiet at man skal ta alt, og at da er vi fornøyd. Men på dette feltet er det viktig å få opp eksempelsaker, symbolsaker, som viser at man reagerer. Det er først og fremst for å få i det alvor i saken som interpellanten etterlyser, for å markere at når det gjelder kampen mot slaveri, så skulle det bare mangle om ikke vi klarer å retteføre noen av de sakene som kommer for dagen, enten det gjelder barn eller voksne, som utsettes for dette i vårt eget land. Da er neste taler interpellanten, representanten Dagfinn Høybråten. Høybråten, vær så god. President, en av mine politiske helter sto i spissen for kampen mot slavehandelen for 200 år siden. Han var også parlamentariker. Han brukte hele sitt liv til å bekjempe slaveriet. Og hans parlamentariske karriere var langt lengre enn det min noen gang kommer til å bli, bortimot 50 år. Han opplevde å lykkes, og den store seieren ble en realitet det samme året som han døde. Han het William Wilberforce, og var mannen fremfor noen bak Slavery Abolition Act i 1833 i det britiske parlamentet. Jeg håper ikke at det skal gå like lang tid før vi kan konstatere at Norge er slavefritt. Jeg synes statsråden hadde et meget offensivt og godt svar. Jeg er glad for den vekt han legger på kompetansebygging gjennom hele vårt system, styrking av politiets spesialgrupper, utenriksstasjonenes rolle, som jeg tror faktisk kan brukes i enda større grad hvis de får tilført den nødvendige kompetanse og ressurser til det, målrettet til de landene hvor det er aktuelt. Bruken av EØS-finansieringsmekanismene inn i denne sammenheng er meget fornuftig anvendelse av penger som vi allikevel må bruke. Så det vil jeg gi en sterk støtte til. Men samtidig så vil jeg spørre om regjeringen er klar til å uttale den djerve målsetting, visjonære målsetting, om at Norge skal bli verdens første slavefri land. Det vil jeg utfordre statsråden på. Og jeg vil videre spørre om regjeringen vil vurdere et forslag à la det britene har gjort om å innføre en dag hvor man, som man bruker nettopp til den bevisstgjøring og kompetanseoppbygging i hele befolkningen, som jeg skjønner vi er helt enige om at trengs. Og endelig, andre land har hatt hell med å etablere en ordning med en uavhengig nasjonal rapportør på menneskehandel og slaveri. Er det noe Norge og Norges regjering kan tenke seg å gjøre? For jeg tror vi er enige om mange gode tiltak, men samtidig må vi konstatere at problemet vedvarer og øker kanskje i omfang. Nettopp derfor er det viktig å stille seg åpent for nye, konkrete forslag. Alle de jeg her har nevnt sier ikke at vi besitter kunnskapen om alt som skal til, men vi har noen ideer som jeg hadde håpet at statsråden gjennom sine svar her i dag kunne kommentere positivt. Statsråd Knut Storberget. President,
Aller først vil jeg takke for responsen, for det at, og det er jo en fordel at vi kan klare oss sammen om mange av de tiltakene. Og vi har sett gjennom arbeidet med handlingsplanene, de to som jeg har vært med på laget, at det går en linje fra den forrige regjering også og inn i det arbeidet som vi nå driver. Det finnes ikke noen sånn quick fix inn mot dette. Derfor så tror jeg at det er veldig viktig at man bygger stein for stein og har det alvoret med oss som interpellanten er opptatt av. Når det gjelder målsettinger for Norge, så mener jeg helt åpenbart at vi må ha den målsettingen at vi skal bli et slavefritt land. Om vi blir det første, det hadde vært fint. Men det som er tanken bak disse handlingsplanene er jo at dette er en form for kriminalitet vi ser så alvorlig på, at dette ønsker vi ikke her. Det er nulltoleranse. Så det er regjeringens holdning til det. Når det gjelder spørsmålet om å innføre en antislaveri i dag, så er det jo sånn at britene har gjort det. Og vi ser altså i EU vel 18. oktober er blitt en dag hvor man altså markerer sin motstand mot menneskehandel i EU. Jeg synes at det er helt naturlig at vi også fra norsk side vurderer spørsmålet om å slutte oss til det arbeidet som særlig skjer i EU, og bruker den 18. oktober til dette. Derfor vil jeg ta opp med denne koordineringsenheten som jeg nevnte i mitt hovedinnlegg, spørsmålet om vi skal bruke den dagen til en slik markering, og ikke minst da, få til bakmelding og innspill på hvordan vi skal bruke en sånn dag. Jeg tror at det kunne være viktig for å få fram alvoret og for å mobilisere. Vi har også til vurdering nå, og det er særlig i samband med Europarådets konvensjon og oppfølging av det, spørsmålet om vi skal gjøre sånn som man, jeg forstår, også har gjort i Finland, oppimot det å ha en rapportør. Vi har ikke konkludert på det, men vi har det til vurdering, og jeg mener at mye av i hvert fall det som ligger i arbeidsoppgavene og de erfaringer man har fra Finland knyttet til rapportørvirksomheten, det vil være nyttig å kunne ha med seg. Dette er overkommelige tiltak, slik at vi vil vurdere også spørsmålet om rapportør. Så vil jeg bare si til slutt at, bare for å knytte noen kommentarer til akkurat dette med EØS-midlene, for jeg mener at mange ser på EØS-midlene som noe vi nærmest bare gir ut av en eller annen forpliktelse. Vi har en gyllen sjanse til å få også en vinn-vinn på bruk av EØS-midlene inn i dette arbeidet. Og det er en vilje hos mottakerlandene også til å sette det dagsorden i mye større grad enn det var tidligere. Vi går da over til taler med et taletid begrenset til 5 minutter. Det første taler er representanten Sonja Mandt, deretter representanten Karines Voldsøk. Mandt, vær så god. President, takk til Høybråten som løftet tema om menneskehandel inn i vårt politiske arbeid. Det har vært en debatt her tidligere, eller mange debatter, men det er også viktig å ta den om og om igjen, for dette her er vår tids slaveri, og det er en handel med varer som kan selges om og om og om igjen. Vi som lovgivere har et spesielt ansvar for å holde debatten i gang og finne de tiltakene som virker. Jeg har vært representant fra Nordisk Råd de to siste årene i arbeidsgruppa som Høybråten nevner. Og rapporten ble lagt frem nå sist i august, og der er det mange ulike tiltak som jeg ønsker at vi skal kunne bruke. Menneskehandel er et vidt begrep, og det favner mye mer enn det vi vanligvis tenker på når vi snakker om trafficking. Derfor så er det viktig å bruke slaveri som begrep. Tigging, barn som truer oss til å stjele, organsalg og innenfor arbeidslivet så er det noe som er nevnt. Det gjelder altså trusler, frihetsberøvelser, eller hvis ikke har mulighet til å styre over eget liv, da er den et offer. Og det er stadig nye bransjer som det er interessant å ha slaveri i. Jeg vil nevne au-pair-ordningen, eller kombinasjon mellom hushjelp og prostitusjon på kvelden, der ser den økningen. Det er viktig at ikke vi bare bryr oss om det som skjer i vårt eget land. Offra kommer fra andre land, eller de bor i andre land. Og jeg nevner kort det med sexturisme, der barn blir utnyttet, eller turer for å kjøpe sex, for det er mer akseptert i andre land.
Jeg er glad for at vi har sanksjonsmuligheter, og jeg er glad vi har et lovverk som dekker opp og kunne sørge for at offeret i de landene blir beskyttet. Tilbud og etterspørsel hører sammen også her. Vi gjør mange gode tiltak her i Norge, og ROSA er et av tiltakene. De gir bistand og trygge oppholdssteder til kvinner. Pro-senteret, som jobber for å avdekke og hjelpe offer. Og KOM, som også statsråden var inne på, som jobber med menneskehandel i kryssningen med tvangsarbeid og sosial dumping. Alle gjør viktige jobber. Utfordringen er alle de vi ikke når, eller de som ikke vil ta imot hjelp. Statsråden nevnte refleksjonsperioden, og jeg tror det er veldig viktig å både tenke og se på den videre, men det er også viktig å se på et helhetlig opplegg som gir gode og trygge rammer, for det er viktig. For her er faren for retrafikking veldig stort. Jeg er også bekymret for barna som er nevnt. Ikke bare de som er offer, men også de som har med seg unger eller føder barn inn i forhold. Vi vet at barn er salgsvare. De nevner spesielt i regjeringens handlingsplan, og jeg er veldig fornøyd med det, og jeg regner med at det følges nøye. Det er mye bra, men mye kan gjøres bedre. Og en ting er sikkert at menneskehandel dreier seg om penger, og vi må stoppe pengene. Fortjenesten av menneskehandel i Europa i 2007 var estimert til rundt 20 milliarder dollar. Det gjør at menneskehandel er den nest største innkomstkilden for organisert kriminalitet etter narkotika. Risikoen for å bli tatt er minimal. Mellommennene arresteres, men bakmennene er trygge plassert utenfor de aktuelle landenes grenser. Der de får inntektene fra slaveri. Og så skal vi ramme de bakmennene der det svir mest. De kriminelle de investerer der det er best profitt. Derfor så tror jeg vi må fokusere på mer på pengestrømmen, altså follow the money. De ideelle er å følge de direkte til hovedmannen, men det er vanskelig. Derfor så tror jeg vi må stoppe pengestrømmen og gjøre det mer risikofylt og vanskelig å overføre penger. Økt samarbeid, utveksling og samkjøring av data nasjonalt og internasjonalt mellom alle institusjoner som har økonomioversikt er nødvendig. Hvis du sammenstiller de dataene, så kan vi avsløre pengestrømmene. Vi må øke fokus på valutasmugling, ha bedre kontroll ved grenseoppganger, overgangene, flyplasser og tog og ferger. Og jeg vil igjen nevne Bikkja Ben, som jeg har nevnt her fra før, som sniffet seg fram til mer enn 10 millioner norske kroner, 1,2 millioner euro i 2010. I Norge anslår tolldirektører at unndragelsene dreier seg om 2-3 milliarder kroner i året. Hvis vi gjør det vanskelig å flytte pengene, vil det kunne redusere menneskehandel. Vi kan gjøre det ved å fjerne de største pengesedlene i våre valutaer. Jo enklere, eller jo vanskeligere det er å transportere dem, jo bedre er det. 500-eurosedlen er veldig populær. Du kan putte 20 000 euro inn i en sigarettpakke. Gjør som Storbritannia, slutt å selge 500-eurosedler. Så må vi tørre å ta diskusjon. Hva betaler du for en slave? Hva risikerer du, og hva tjener du? Jeg mener at vår handlingsplan som nylig er lagt og revidert, har fått med seg en del nyanser, og jeg tror at hvis vi følger alle gode råd som alle de utvalg og grupper som sitter og jobber, og kanskje inkorporerer de i vårt arbeid, så kan vi komme enda lenger. For vi har alle et ansvar for å unngå vårt tids slaveri. Da er neste taler representanten Karin S. Voldseth, deretter representanten André Oktay Dahl. Voldseth, vær så god. Herre president, først så vil jeg takke representanten Høybråten for at han tar opp et tema som både er vondt og vanskelig, for så vidt, men som jeg i likhet med representanten brenner for. Jeg skulle vel helst sett at vi slapp å diskutere det, men det er i den verden som ikke finnes. Menneskehandel er et sammensatt og stort problem, som nok er vanskelig å komme til livs, uansett hvor gjerne vi ville. Så lenge det er stor fattigdom og nød i verden, vil det alltid være noen som ser sin mulighet til å tjene penger på andre. Jeg mener ikke med det, president, å være håpløs, eller se håpløst på det, som statsråden sa, men vi må erkjenne at det er et veldig stort problem. Organiserte kriminelle lurer mennesker til å tro at de kan tjene store penger i rike land, og så viser det seg at de i realiteten blir sendt ut på sexmarkedet. Foreldre som ikke greier å brødfø familien sin, selger barna sine. President, dette kan høres helt absurd ut. Men jeg har snakket med barna, så jeg vet at dette er tilfelle.
Disse barna sendes hjem så snart man har kjent identitet, og vi kan jo tenke oss hva som skjer da. Jo, barna blir solgt på nytt. Det har vært saker i Europarådet om sykehusansatte i land i østlige deler av Europa, hvor de faktisk stjeler og selger spedbarn rett fra klinikken til velstående familier i Europa. All menneskehandel, president, er uakseptabel. Og jeg vet at justisminister Storberget deler min oppfatning om dette. Jeg kjenner justisministeren som en svært engasjert person når det gjelder handel med mennesker og bekjempelse av dette. Men likevel, president. Og til tross for at hele Europa gjør et innbitt forsøk på å få bukt med menneskehandel på alle nivåer, tillater Norge stilletiende likevel menneskehandel. Jeg reiser mye, president. Men aldri, aldri ser jeg noen gang så mange organiserte tiggere som på Karl Johan. Og dette er helt klart en form for menneskehandel. Og denne form for menneskehandel er spesielt beskrevet i konvensjonen fra Europarådet. Derfor er det kanskje ekstra vanskelig for meg som delegasjonsleder for Europarådsdelegasjonen å se dette og ikke forstå hvorfor ikke Norge har den samme tilnærmingen til tiggere som resten av Europa. President, og så skal jeg være brutalt ærlig, og det er vel strengt tatt derfor jeg ble politiker uansett hva andre måtte mene. Jeg oppfatter nemlig at surrogati er handel med mennesker også. Særlig når det er fattige kvinner i u-land eller i land hvor det er høy befolkning som betales og kjøpes for at man skal sette barn til verden. Det er forbudt med surrogati i Norge, men man ser altså gjennom fingrene på at man kjøper dette fra utlandet. Og jeg er fristet til å spørre justisministeren om hvorvidt han har planer til å endre denne loven, slik at kjøp av ufødte barn i utlandet også blir forbudt. President, dette, og det faktum at når man greier å få tak i mellommenn i menneskehandelssaker i Norge, så har man ikke alltid ressurser til å forfølge sakene. Og vi har sett eksempler på at jenter blir sendt hjem igjen til tross for refleksjonstid, og at de, når en eventuelt rettssak kommer opp, så er ikke vitne å finne. Og det er vel ikke vanskelig å skjønne hvor disse jentene er blitt av, president. Enten er de blitt plassert ute i sexmarkedet et annet sted i Europa, eller så har de blitt tatt av dage fordi de tystet på mellommennene. Menneskehandel er grusomt og fullstendig uakseptabelt. Jeg er veldig glad for at det er kommet en ny handlingsplan, president. Og jeg har nevnt dette, tror jeg, for statsråden tidligere. Men hadde det vært en idé om også stortingsrepresentantene fikk utdelt i sine hyller denne handlingsplanen for, eller så må vi sitte og lete etter handlingsplaner i de ulike departementene, så det hadde vært veldig greit å få. Men så, det er faktisk mulig å forebygge, president, og jeg har tre konkrete forslag, jeg skal være kort. Strengere straffer for organisert menneskehandel. Forby tigging, det vil gjøre det mindre attraktivt å sende funksjonshemmede, eldre og barn til Norge for å tjene penger på tigging. Og til slutt, innføre forbud mot å kjøpe ufødte barn ved surrogati i utlandet. Alle tre grep, president, som vil gi klare signaler om at Norge heller ikke er et land som aksepterer menneskehandel, og dermed også vil bli mindre lukrativt for organisert kriminalitet. Da er neste taler representanten André Oktay Dahl, og deretter representanten Akhtar Chaudhry. Oktay Dahl, vær så god. President, jeg har lyst til å takke interpellanten for en viktig interpellasjon på et område hvor det finnes så mye råskap og menneskeforakt at det er nesten umulig å skjønne når man hører de historiene på ulike områder. Og ikke minst for å bruke det rette ordet og begrepet om den virksomheten som foregår. For trafficking, det er noen som faktisk enda ikke forstår at det har ikke noe med samferdselspolitikk å gjøre. Det er noe helt annet. Det er en ganske så grov kriminalitet, og ikke noe mildt. Synes jeg også det er viktig at interpellanten understreker den enkeltes ansvar. For vi er inne på et område hvor
Om det ikke er trafficking, så er det i hvert fall sånn at en del mennesker også i dette landet har halvrasistiske holdninger, om ikke helrasistiske også, i forhold til synet de har på de som vasker gulv, som er au pair for dem. Og det har man sett i Sverige, at det var ganske grove eksempler på hvordan au pairer utnyttes. Den debatten har vi ikke tatt i det fulle her, men der er vi nødt til å ha en opprydding. For jeg har selv vært vitne til den holdningen noen har, til at hun er jo så utrolig billig. Det er utrolig hvor effektiv hvor blid hun er. Kan jobbe 14 timer i døgnet, og synes det er helt greit, som synes det er grusomt med sexkjøp når man kommer ut på gata. Der har vi en jobb å gjøre i forhold til å skape noen holdninger. Som representanten Mant var inne på, så er jo også tvangsprostitusjon er jo bare ett av flere områder. Det er kanskje veldig synlig, men i forhold til kreativiteten disse organiserte kriminelle miljøene har, så er det nesten ikke grenser for hva de kan se for seg og bruke mennesker til. Og mennesker kan altså brukes mange ganger. En narkotisk stoff kan ikke brukes like mange ganger, og derfor er også profitten aller høyest når det handler om andre menneskers kropp. Samtidig har statsråden vært inne på viktige ting i forhold til kompleksiteten det her er snakk om. Noen av de vi snakker om har altså vært utsatt for voodoo. Da er vi nødt til å finne måter å få bort besvergelsene på. Det er ikke lett. Det er kulturelle forskjeller her som man ikke umiddelbart kan vente at alle i politiet skal umiddelbart skjønne. Så er det altså gjerne kvinner som oppfattes som veldig motvillige i forhold til å være vitner, men skal man skjønne motviljen deres for å fortelle, så må man også skjønne hva det har vært igjennom. Og det er jo sånn at selv garvede politifolk greier ikke å sette seg inn i hva en del av de kvinnene som har vært utsatt for salg gjentatte ganger har vært utsatt for. Og det er vanskelig å sette seg inn i hvordan de helt tatt skal greie å kunne forklare på grunn av redselen for familien og redselen for represalier, for eksempel. Vi skal ha et slavefritt land, og da må vi satse på politiet. Når det gjelder satsing på politiet, så regner vi at om en måneds tid eller to kan diskutere hvor mye det egentlig satser på politiet her i landet. For man skaper altså ikke da kompetanse i et tomrom, eller helt uavhengig av politiets ressurssituasjon, men det kan vi jo få rikelig anledning til å diskutere senere. Uansett så må jo oppdagelserisikoen økes, og så ble det sagt her at straffenivået må opp. Ja, det må det. Samtidig så må det svi økonomisk for de som driver dette her, fordi det ligger jo inne i budsjettene til en del av de organiserte kriminelle miljøene, at de regner at en kurer, en underansatt for å kalle det er med budsjettene, at man taper kanskje 2% av den investeringen man gjør. Så hvis man greier å se dette på samme måten som man gjør med annen økonomisk kriminalitet, hvor mye summer det er snakk om at det her er det ren kostnytte, beregninger ut og går, så kan vi kanskje greie å nå i mål ved å følge pengene som også representanten Mant var inne på. Høyre mener at det er en god idé å ha en nasjonal rapportør. Da justiskomiteen besøkte Nederland, da må vi si at vi fikk et veldig godt inntrykk av ordningen man hadde der. Vi fikk ganske mange nye informasjoner ved at et uavhengig person som ser ting utenfra kan rapportere, gjorde det. Og det er også enig med det som er tatt opp at man er nødt til å involvere Stortinget i større grad, for det blir gjerne denne type debatter og interpellasjon, at man ikke har en fast rutine for å diskutere menneskehandel i et bredt perspektiv i Stortinget. Det bør man gjøre, og da kan man kanskje kombinere det med å etablere en nasjonal rapportør. Tigging, det er også andre tiltak enn forbud man kan se for seg. Da justiskomiteen nylig var i Kanada, så hadde man interessante måter å tenke og involvere det lokale handels- og næringsliv på, ved at man faktisk informerte om hjelpetilbudene på løpesedler, samtidig som man sa at det skal ikke være nødvendig å gi penger til noen av disse her, gi hele penger til godkjente, gode organisasjoner som driver effektivt arbeid blant mennesker som har en vanskelig sosial situasjon. Da oppnår man både en pedagogisk tilnærming til hjelpetilbudet og faktisk vite hva som finnes, og at man ikke underbygger menneskehandel. Spørsmålet om surrogati til slutt, det får vi noen diskusjoner om senere. Prinsipielt er det lett å være veldig imot, men i forhold til de barna som faktisk finnes, er det veldig vanskelig å være veldig imot det altså. Men det får vi virkelig anledning til å diskutere senere. Da er neste taler representanten Akhtar Chaudhry, deretter representanten Jenny Klinge. Chaudhry, vær så god. Takk, president.
La meg begynne med ros til interpellanten for å sette fokus på et meget alvorlig tema i stortingssalen. Menneskehandel er dagens slaveri. Vi trodde at menneskeheten, er dagens slaveri, og vi trodde at menneskeheten ble ferdig med dette uvesenet for mange, mange år, ti år tilbake. Store menn og kvinner, grupper og nasjoner har gjort fabelaktig innsats for at mennesker skal kunne leve som frie mennesker, slik de er født. At menneskeheten skal bli kvitt denne skampeligheten, men en gang ei. Slaveri lever i beste velgående i våre dager. Millioner av mennesker verden rundt lever i en eller annen type tilværelse som kan betegnes som slaveri av en eller annen grad. Jeg ble fortalt her i salen av min kollega Karin Andersen at tallet kan være helt opp til 100 millioner mennesker. Det varierer. I mange arabiske land, for eksempel, lever millioner av utenlandske arbeidere, slik at jeg vil klart betegne det som slaveri. Mennesker selger seg selv eller sine barn til jordeiere eller andre arbeidsgivere mot at de får mat. Mennesker rammet av tørke, flom, jordskjelv og andre naturkatastrofer eller lignende blir tvunget inn i slaveri. Her må overordnede grep til. Mennesker blir lurt eller tvunget inn i slaveri. Mange mennesker fraktes over landegrenser, og de havner i en eller annen type slaveri. Omfanget er skremmende stort. Dette er menneskehetens utfordring. Dette er en internasjonal utfordring. Vi må løse dette både ved nasjonal innsats og med internasjonalt samarbeid. Jeg er glad for at regjeringen er meget opptatt av dette, og har blant annet laget en plan, ny handlingsplan mot menneskehandel, til grunn for sitt brede arbeid mot menneskehandel. Regjeringens handelplan er menneskehandel er gjennomtenkt, koordinert og bred og gir resultater og har full støtte i Stortinget. Justisministeren gikk grundig gjennom mange tiltak regjeringen har igangsatt og gjennomført i tråd med denne handlingsplanen. Fra SV sin side vil jeg si at vi er meget opptatt av at innsatsen skal være kraftfullt og kontinuerlig, fordi dette dreier seg om selve grunnlaget for den menneskelige sivilisasjonen. Mennesket er født fritt og skal leve fritt. Interpellanten spør hva kan vi gjøre som enkeltmennesker, lokalsamfunn og myndigheter. Og jeg må si han svarer selv og meget godt. SV deler fullt ut hans refleksjoner. Her står vi sammen. Så vil jeg spørre president, har vi mennesker i Norge som er fanget i forhold som kan betegnes som slaveri eller kan havne der? Ja, president, det finnes dessverre mennesker i Norge som lever eller kan risikere å leve et slikt liv. Vi har mange mennesker som har søkt asyl, for eksempel, men hvis søknad om asyl er avslutt. Ut fra en subjektiv vurdering av sin sikkerhet, mener en del av dem at de vil havne i livsfare dersom de returneres til sine hjemland. De frykter tortur, fengsel og kanskje død. De velger å bli i Norge hvis vi kan kalle det et valg i ordets riktig forstand. Vi vet ikke hvor mange de er. SSB anslår tallet til 18 000. Norsk organisasjon for asylsøkere mener tallet er et sted mellom 1 000 og 1500. Disse menneskene har ingen rettigheter i Norge. Vi vet, president, hvor kostbart det er å leve i Norge. Mat, klær, tak over hodet, medisiner, det grunnleggende. For å finansiere dette blir disse menneskene utnyttet av kyniske mennesker. De blir tvunget til å jobbe for luselønn, de bor kummerlig og er offre for all utnytting en arbeidsgiver måtte finne seg riktig. Er det moderne slaveri? Ikke langt unna, president. Hvordan kan vi så motarbeide dette? Bistyret i Trondheim har vist oss veien. Det modige bistyret vedtok at de papirløse skal få lov til å jobbe i Trondheim inntil de blir sendt ut av landet. Det handler om menneskeverd, sier leder i Trondheim Arbeiderparti, Rune Ulsø, og han har min fulle støtte. Skal vi bidra til at folk skal få lov til å jobbe legalt, betale skatt, forsørge seg selv og eventuelt sin familie og bidra til det norske samfunnet? Eller synes vi at det er greit at disse menneskene blir utnyttet som slaver, mens vi passivt rir prinsipper?
Jeg håper at statsråden reflekterer over det. Da neste taler representanten Jenny Klinge, deretter representanten Geir Jørgen Bekkevold. Klinge, vær så god. President, det er lenge siden kampen mot slaveri ble kronet med hell i sørstatene. En skulle tro at slaveri og andre former for menneskehandel hører historien av fortiden til. Dessverre er det ikke slik. Problemet øker hell og sprer seg til landet vårt også. Vi hører om kvinnfolk fra andre land som blir lokket av løfter om gode jobber her i Norge, som kommer hit og blir voldtekten av bakmenn og tvinget til å prostituere seg. Trusler om at familien deres skal få vette at de har vært prostituert, og at de blir banket opp dersom de prøver å komme seg ut av dette, gjør undertrykkelsen og frihetsberøvelsen fullstendig. Det var hjerteskjærende å lese i media om tilfellet i Bangladesh, der en mann ble arrestert for å ha leie en gjeng som har lemlestet unger. De amputert armer og ben av ungene for så å tvinge dem til å tigge. Så lemlestet ungene ble så ledd ut på dagsbasis til kvinnfolk som kunne få ungene til å tigge til inntekt for seg selv, for kvinnfolka da. De stilte opp som vakter for å se at ungene gjorde som de sa. Jeg blir kvalm og sint av at mennesker kan bli behandlet slik, og kampen mot menneskehandel er noe jeg mener vi må intensivere. Jeg er glad for at regjeringen tek dette problemet på alvor, og satt pris på at representanten Dagfinn Høybråten tek opp temaet. Også i vanlig yrkesaktivitet forekommer det menneskehandel og tvang. Justisminister Storberg har rett når han sier at det er vanskelig å skjelne mellom sosial dumping og tvangsarbeid. Arbeidstilsynet gjør en god innsats for å forebygge og oppdage dette. Arbeidstilhøvet at gjestearbeidere blir undersøkt. Det samme blir bostaden og kontraktene. Alt skal være på stell. Det er likevel saknet at det blir sett fokus på fra ulike hold i den formen for menneskehandel som organisert tigging representerer. Det framstår som pussig og uforståelig at en på den ene siden bekymrer seg for voksne mennesker som nok får låg lønn, men bor gratis i hus stilt til disposisjon for dem, medan overser glatt at unge og gamle setter på asfalten i timesvis, vekkesvis og månedsvis og tegg. Om det er 10 varmegrad eller 10 minus, ser ikke ut til å bekymre oss særlig. Så her mennesker bor ofte i kalde telt uten skikkelige sanitærforhold. Dette bekymrer imidlertid med og Senterpartiet. Vi har programfestet at tigging bør forbys på nytt etter at forbudet ble opphevet for få år siden. Tallet på tiggere fra eksempelvis Romania har øket kraftig etter at forbudet mot betleri, såkalt betleri, ble opphevet. Justiskomiteen var i fjor på besøk nettopp i Romania, og det klare rådet vi fikk var at tigging burde være forbudt i Norge. Dette for å bidra til å forebygge at tigging for all fremtid blir eneste leveveg for mange, og for å forhindre tvang. Jeg er klar over at dette er et vanskelig tema, og at det per dato nok ikke er flertall i Stortinget for å gjeninnføre forbudet mot tigging. Jeg tror likevel at spørsmålet vil tvinge seg fram dersom vi skal ta temaet menneskehandel og alle variantene av dette temaet på alvor. Det kan virke inhumant å forby mennesker å tigge til livets opphold, men i så fall kan det vel reknes som inhumant å sette en stopper for at gjestearbeidere skal kunne jobb for lønn langt under tariff også. Det er fullt mulig å argumentere for at en slik jobbsituasjon uansett er bedre enn å være arbeidsløs i hjemlandet. Vi omfører de argumenter som ofte blir brukt for å la tigging være lovlig. Men jeg mener vi selv ofte overser at tigging faktisk er organisert av bakmenn. Det kan være av slekt, men i Romania så understreker de at nettopp det også er organisert. Det hjelper ikke om det er slekt eller om det er fremmående bakmenn. Når jeg nå har brukt storparten av innleiet mitt til temaet tvungen tigging og den krenkingen av menneskerettene ta her innebærer, er det ikke for å underkommunisere hvor viktig det er å jobbe for andre typer menneskehandel, men det er for å bringe denne dimensjonen inn i debatten. Andre representanter har på en utmerket måte presentert det mangfoldige problemet som menneskehandel er. Vi må holde frem med å jobbe mot det moderne slaveriet, og det er godt å høre at samtlige partier i denne interpellasjonsdebatten tek problemet på alvor. Da er neste taler representanten Geir Jørgen Bekkevold, deretter representanten Trine Skei Grande. Bekkevold, vær så god. Gode president,
Takk til representanten Høybråten for å ha reist en så viktig debatt her I Stortinget. Jeg har også lyst til å gi regjeringen honnør for å ha fulgt opp handlingsplanen mot menneskehandel. Jeg har lyst til å peke på en konkret problemstilling I vårt eget land. De 10 siste årene så har nærmere 400 barn forsvunnet fra norske asylmottak, og bare en tredjedel av dem dukker opp igjen. Når et norsk barn forsvinner, så setter politi og media og pårørende himmel og jord I bevegelse for at barnet skal komme til rette, og sånn skal det være. Men forsvinninger av enslige mindreårige asylsøkere blir ofte forbigått I stillhet. Enslige mindreårige asylsøkere en av de mest utsatte grupper av barn som befinner seg I Norge, og de blir daglig behandlet annerledes. De uten foreldre I Norge, og befinner seg I en meget sårbar situasjon. Ifølge FNs barnekonvensjon så det staten som har ansvaret for å ivareta disse barnas rettigheter. Dessverre ikke det tilfellet for alle her I Norge. Ikke alle enslige mindreårige asylsøkere som forsvinner blir offer for slaveri. Noen velger å stikke av til andre land etter at de har fått avslag på sin asylsøknad. Men faren stor for at en god del av dem blitt offer for menneskehandel. En svensk rapport som tok for seg forsvinninger I en gitt periode viste at i 11 av 100 tilfeller så fantes det informasjon I forsvinningssakene som ga grunn til å være bekymret for trafficking. I Norge har vi også flere kjente tilfeller av slaveri der barn involvert. Justisministeren kjenner godt til denne problemstillingen og har lovet at det skal bli et tema I meldingen om barn på flukt som blitt varslet lenge. Jeg antar at regjeringen I sluttfasen med dette arbeidet, og at justisministeren kan dele noen tanker om dette I dag, når vi diskuterer slaveri her I Stortinget. Tone Salte I menneskehandelsteamet ved Hvalstad transittmottak har tatt ordet for at barn under 18 år bør kunne tvangsplasseres av barnevernet der det fare for menneskehandel. Og justisministeren har også vært inne på det tema I sitt innlegg I dag. I rapporten Mindreåre som forsvinner fra mottak, forebygging og oppklaring fra april 2008, kommer det fram at antallet mindreåre som har forsvunnet fra mottak relativt stort. Oppfølgingen har vært varierende, og kunnskapen om hva som skjedd med barna mangelfull. Arbeidsgruppen har kommet fram til at minst 51 mindreårige asylsøkere forsvant fra mottak eller botiltak I perioden 2005-2007, og I 2008 var det 37 barn som fremdeles var savnet. Tilsatte ved mottaket har sendt bekymringsmeldinger om 11 som mulige offere for slaveri. For å fange opp de enslige mindreårige immigrantene som faller utenfor asyl- og mottakssystemet, så bør det opprettes et eget barnevernsteam som har ansvar for alle saker som involverer barn uten tilknytning til Norge. For å sikre at barna fanges opp og gis relevant og nødvendig hjelp, man avhengig av at sakene tas tak I med en gang, når oppsøkende tjenester, politiet eller andre instanser identifiserer en ny mindreårig I en bekymringsfull situasjon. Når de mindreårige migrantene selv av ulike årsaker unndrar seg omsorg, og det uklare ansvarsforhold eller uenighet blant de ansvarlige instansene rundt grad av bekymring for vedkommende, eller hvorvidt saken hovedsakelig skal behandles som en utlendingssak, slaverisak eller vanlig barnevernssak, så øker sannsynligheten for at det skjer glipper I systemet. Disse sakene dreier seg ofte om ungdommer som har utviklet problemer knyttet til rus, kriminalitet og psykisk helse, og det derfor svært bekymringsfullt at nettopp disse ungdommene glipper fra hjelpeapparatet. Kunnskapen rundt dette området mangelfull, og det bør derfor legges til rette for forskning på grupper av mindre asylsøkere som forsvinner fra asylmottak I Norge. Vi vet alt for lite om hvem de og hva slags mulig nettverk de tilhører, før de kommer, og hvilke nettverk de blir plukket av når de kommer, etter at de har kommet til Norge. KrF har tatt til orde for flere tiltak, blant annet så har vi tatt orde for at vi må få på plass en spesialopplært politienhet som jobber bare med menneskehandel og barn, fordi det kreves spesielle kunnskaper og ferdigheter for å jobbe med slike typer saker. Det behov for et eget spesialtilbud, et senter for barn som offer for menneskehandel, med spesialtrent personell. Og et annet forslag som vil bedre situasjonen for flere barn I Norge å gi barnevernet omsorgsansvar for enslige mindreårige asylsøkere mellom 15 og 18 år,
Og jeg håper at justisministeren også kan se nærmere på disse tiltakene som vi har fremmet ved flere anledninger. Takk. Neste taler representanten Trine Skei Grande, deretter representanten Tove Lise Torp. Grande, vær så god. President, jeg vil også takke Høybråten for en veldig god interpellasjon, den veldig viktig. Vi må huske på at det bildet som handler om menneskehandel er ganske sammensatt og ganske forskjellig. I bunn og grunn kan du si at det handler om kriminelle strukturer. Kriminelle strukturer som noen ganger handler våpen, noen ganger handler narkotika og noen ganger handler mennesker. Men basisen for at menneskehandel går an, er også i bunn og grunn fattigdom. Det at det finnes mennesker som kan utnyttes på grunn av at vi lever i en verden med store, enorme sosiale forskjeller. Og det er sant som justisministeren sier, at et skille mellom sosial dumping og menneskehandel er ganske glidende. Fordi at det er sånn at du kan gå forbi en vanlig byggeplass i Norge, der den utenlandske arbeideren har alle papirene i orden, har alle ting på stell, har alt som et norsk arbeidstilsyn kan sjekke helt på plass til minste detalj. Men det man ikke vet er at den lønna det står at man får, går inn på en konto som egentlig går til noen helt andre, fordi at den som har sørget for at du har den jobben, har et tak på familien din hjemme i Moldova, eller har tak på et familien din hjemme i Polen, som gjør at de pengene ser du aldri. Så selv om vi har gode kontrollrutiner, selv om vi gjør alt det rette her, så klarer de kriminelle strukturene å lage utnytting av mennesker, fordi at man kan ha et tak på familien der hjemme. Så det er ikke sånn at alt menneskehandel handler om Lilja Forever. Det er ikke sånn at det bare handler om kvinner. Dette handler kanskje aller mest i Europa om menn som har blitt utsatt for kriminelle strukturer som har et tak på dem. Derfor så er det ikke bare ved norsk regelverk man bekjemper dette. Man bekjemper det ved internasjonal kamp mot kriminelle strukturer. Man kjemper det mot kriminalitet generelt, og man bekjemper det også med å bekjempe fattigdom. For når jeg har besøkt shelterene i Romania for de kvinnene som har blitt utsatt for menneskehandel, så er bildet mye mer sammensatt. Noen forteller de verste historier, og noen forteller at de egentlig vil tilbake. Fordi at fattigdommen de kommer fra er verre enn utnyttelsen de har blitt utsatt for. Det sier noe om de levekårsforskjellene vi har i Europa. Og jeg tror heller ikke at det å forby fattigdom, som for eksempel ved å forby tigging, vil kunne løse de problemene som i bunn og grunn ligger der. Og for å si det sånn, president, det finnes ingen barn som tigger på norske gater, selv om Senterpartiet påstår det. Det har norsk politi og norsk barnevern sørget for at det ikke er. Så til slutt, president, synes jeg at Geir-Jørgen Bekkevold holdt et meget godt innlegg som handler om de barna som forsvinner fra norske asylmottak. Jeg har unge venstrefolk som har hatt gode venner på asylmottak, og som plutselig opplaget de vennene som de hadde en god relasjon til, har forsvunnet over natta. At de har stormet ned på politikammeret for å varsle at de er borte, og der hele alarmberedskapen har slått inn inntil noen har fortalt at det var et asylbarn. Og da er det ikke så viktig lenger. Vi må sørge for at vi har gode rutiner på alle de barna, også dem som ikke har noen voksne til å ta vare på seg. Og til slutt, president, så er det de statsløse som vi har i dette landet. For vi har noen statsløse. Og sånn som Stavanger og Trondheim nå har vedtatt, Stavanger enstemmig i formannskapet, at alle som bor i dette landet må få muligheten til å forsørge seg innenfor norsk lovverk. Synes det kan være en tankevekker, president. Når Trondheim spør de statsløse hvor mange tror dere at dere er, så svarer de ca. 500. Når da Trondheimspolitikerne spør hvor mange har meldt seg på sosialkontoret for nødhjelp, så svarer sosialkontoret ingen. Dette er mennesker som spiser, som dusjer, som sover, og som finnes i det norske samfunnet. Og dem må
finne de mulighetene på andre måter når de ikke møter opp på sosialkontoret. Vi vet hvor det er. Det er skrubben på den restauranten vi går på. Det er bakrommene som vi egentlig ikke vil snakke om. Og det å bekjempe menneskehandel og trafficking betyr også at mennesker i dette landet må få muligheten til å forsørge seg på ordentlig vis. Hvis ikke så vet vi hvor de havner. De havner akkurat der vi ikke ønsker at de skal være. Da neste taler, representanten Tove Lise Torve, deretter representanten Laila Dove. Torve, vær så god. President, som flere før meg, så vil jeg få takke Høybråten for å bringe denne viktige debatten til Stortinget. Ved å sette temaet menneskehandel på den politiske dagsordenen, så kan vi forhåpentligvis bidra til endringer som reduserer omfanget. Det ligger jo i begrepet menneskehandel at dette innebærer handel med mennesker, og vi snakker om alt fra prostitusjon og tvangsarbeid til salg av organer, bokstavlig talt kjøtt og blod. Vi vet også at menneskehandel hovedsakelig rammer mennesker som lever under vanskelige forhold med stor sosial nød og fattigdom, som flere har vært inn på. Og jeg synes det grusomt å tenke på alle disse vonde skjebnene til offer for menneskehandel. Og det forferdelig å tenke på at noen i det hele tatt har samvittighet til å organisere og gjennomføre menneskehandel. Og like uforståelig er det å forholde seg til at det finnes folk som med viten og vilje er kunder av menneskehandel. Altså mennesker som kjøper andre mennesker. Dette er etter min mening folk som er blottet for samvittighet og som har null respekt for menneskeverd og menneskerettigheter. President, regjeringens handlingsplan mot menneskehandel peker på mange viktige og relevante forhold som følges opp med konkrete tiltak og satsninger. Og jeg viser til justisministeren sitt innlegg som på en god måte illustrerer regjeringens bevisste arbeid mot menneskehandel både nasjonalt og internasjonalt. Det har vært mange interessante innlegg her i debatten med fokus på forskjellige områder innenfor menneskehandel, og jeg har valgt å bruke resten av taletiden min på prostitusjon, som utgjør en stor del av det vi finner innenfor menneskehandel. Og historien om menneskeskjebnene bak denne virksomheten er like hjerteskjærende som innenfor flere andre områder. Et av tiltakene jeg tror på, virkelig tror på for å bekjempe prostitusjon, er holdningsskapenes arbeid. Og spørsmålet det kan faktisk gjøres enkelt som, er det greit å kjøpe seksuelle tjenester? Og vi her, vi mener selvsagt nei. Og enkelt sagt så kan vi si det slik at dersom alle hadde hatt samme holdning som oss, så ville det ikke vært et marked for prostitusjon. Det er en enkel retorikk, men det er likevel et poeng. I tillegg til generelt holdningsskapenes arbeid, så kan også lovverket påvirke både holdningene våre og adferden våre. Jeg er en av tilhengerne til forbudet mot sexkjøp, som vi har innført i Norge. Dette er, som alle vet, en omdiskutert lov, og i Arbeiderpartiet. Og det kommer etter hvert interessant forskning på effekten av denne loven. Jeg las for en kort tid siden et utdrag på forskning.no fra en doktorgradavhandling som viser at sexkjøpforbudet vi innførte i Norge har bidratt til positive holdningsendringer. Ifølge NOVA-forsker Andreas Kotz-Adam har spesielt folk i Oslo blitt mer negativt til kjøp av sex. Det samme gjelder unge mennesker. Kotz-Adam tror at Oslofolk skiller seg ut fordi prostitusjon er mer synlig og merkbar i hovedstaden enn i resten av landet. Og man ser ofte at lovgivningen har større effekt på holdningene til dem som er mest berørt av de aktuelle lovene. At ungdom har blitt mer negativ til prostitusjon enn andre aldersgrupper, forklarer forskeren med at ungdom generelt sett er mer tilbøyelig til andre mening om politiske spørsmål. Så det er håp. President, dette forskningsarbeidet viser altså at forbudet mot kjøp av sex faktisk har endret holdningene våre. Det samme forskningen viser også at det er mindre trafficking og prostitusjon i land med forbud. Det er klart minst menneskehandel i forbudslandet, for eksempel i Sverige, og klart mest i landet der prostitusjon er en del av den legale økonomien, det vil si Nederland, Hellas og Tyskland. Og den samme forskeren mener at dette har en enkel forklaring, at prostitusjon det drives som annen økonomisk virksomhet. Når kostnaden blir for stor, legger man ned eller flytter virksomheten.
Forbud gjør det dyrere og vanskeligere. Derfor så holder jeg fast på at vårt forbud mot kjøp av sex er viktig og riktig for å bekjempe denne formen for menneskehandel. Det er selvsagt ikke det eneste virkemidlet, men det er et viktig virkemiddel. Takk. Neste taler representanten Laila Dovøy, deretter representanten Steinar Ulvaag. Dovøy, vær så god. President, først vil jeg også få takke interpellanten for å reise et viktig spørsmål som utfordrer oss til å være visionære. Som interpellanten sa, er mange av den oppfatning at slaveriet ble avskaffet av Lincoln på slutten av 1800-tallet, og at slaveriet nå bare er en betegnelse på en skamplett i verdenshistorien. Og mange av de som sitter her har sikkert som meg tenkt, hvordan kunne de la det skje? Hvordan kunne de bare se på at mennesker ble undertrykket, behandlet som dyr og solgt på markedet? Men så vet vi alle at slaveriet ikke ble avskaffet på 1800-tallet. Vi vet at ikke bare eksisterer det slaveri, men slaveriet er til og med mer utbredt og brutalt nå i dag. Derfor er det betimelig at interpellanten møter oss med det samme spørsmålet som en annen kristendemokrat, William Wilberforce, stilte for nesten 200 år siden i det engelske parlamentet. Hvordan gjør vi slaveriet til historie? Regjeringen Bondevik kom med den første handlingsplanen mot menneskehandel. Og den sittende regjering skal ha ros for å ha fulgt opp, både med en ny handlingsplan, men også med tiltak i budsjettene, som for eksempel fokuset i budsjettet for 2012 på barn som er utsatt for menneskehandel. Til tross for at både storting og regjering har hatt fokus på menneskehandel, har tallet på ofre økt i Norge. De siste årene har vi sett at det har vært saker der menneskehandel blir knyttet til blant annet PR-virksomhet, sexsalg og tigging, som mange har vært inne på. At problemet øker kan være et tegn på at det er for enkelt og for lukrativt for bakmenn å komme til Norge og drive denne virksomheten. Det er betimelig å anta at det skyldes for liten risiko og for små konsekvenser for bakmennene i det norske markedet. Det er flere grunner til at risikoen for å bli dømt for menneskehandel og slaveri virker lav i Norge. Spesielt finner vi en enorm frykt blant prostituerte for å anmelde sine bakmenn. De frykter for represalier fra bakmennene, både mot seg selv, men ikke minst også mot familiene sine. Men de frykter også å bli sendt ut av landet for så å bli retrafikert, som også flere har vært inne på i dag. Derfor er det viktig at ofrene får tilstrekkelig beskyttelse hvis de velger å anmelde sine bakmenn. Og det bør også vurderes om det burde bli lettere å få varig opphold i Norge for ofre for menneskehandel. Men insentiver for anmelding av slaveriets bakmenn vil neppe få bukt med slaveriet alene. Det største hinderet er kanskje folks holdninger. De siste ukene har vi sett fremtredende politikere og samfunnsdebattanter som snakker ned alvorlighetsgraden av et av hovedelementene i moderne slaveri, nemlig prostitusjon. Om ikke lovgivere og andre samfunnsaktører tar klart avstand fra markeder som er preget av menneskehandel og slaveri, hvordan kan vi da forvente at folket skal gjøre det? Men politikernes syn på prostitusjon og samfunnsaktørenes holdning til slaveri er likevel ikke nok til å endre folkets holdninger til de samme problemene. Vi trenger faktisk, president, et kunnskapsløft om slaveri. KrF har også tatt til orde for at vi må få et løft i kunnskapsnivået blant folk flest. Dersom man ser til USA, blir en tredjedel av det moderne slaveriet avdekket av vanlige borgere. For at vanlige borgere skal klare å hjelpe, ja, så trengs det et større informasjonsløft. Vi ønsker at informasjon om det moderne slaveriet også blir løftet inn i undervisningen. På den måten får flere kunnskap og informasjon, slik at det faktisk også blir lettere å angi. Kampen mot slaveri handler ikke om kampen mot prostitusjon, organhandel, surrogati eller slaveri alene. For menneskehandel og slaveri kommer stadig i nye innpakninger og utforminger.
Kampen mot menneskehandel handler om kampen for frihet, selvstendighet, likestilling og menneskeverd. Dersom hele verdens befolkning deler den samme grunnholdningen om at alle mennesker har samme uendelige verdi, og at alle mennesker er ukrenkelige, ja, så kan vi klare å avskaffe menneskehandel og slaveri. Det er et mål det er vanskelig å nå, men målet om en verden fri for slaveri bør være vår klare visjon. Jeg vil slutte med til det interpellanten sa i sitt innlegg. Situasjonen er langt fra håpløs, det sa også statsråden. Det finnes løsninger på problemet. Det krever en enorm innsats, men innsatsen kan ikke engang måles opp mot verdien av friheten som gis til de som kommer ut av den kanskje mest brutale og nådeløse industri i verden. Jeg takker igjen interpellanten for initiativet til et samarbeid for et slavefritt Norge, en slavefri verden. Da er neste taler representanten Steinar Gullvåg, som er den siste taler inntegnet med 5 minutters taletid. Gullvåg, vær så god. President, handel med arbeidskraft er etter hvert blitt en milliardindustri med enorme fortjenester. I noen grad så går denne virksomheten også over i organisert kriminalitet, og offrene er alltid de samme. De kommer fra fattige land, der man mangler arbeid. Arbeidsledigheten er omfattende, og disse landene har vanligvis et helt annet kostnadsnivå enn det som er vanlig her i landet. Og dette ser vi foregår hos oss, det foregår i de fleste andre industrialiserte land, og det foregår i stor grad også i den fattige delen av verden. I vårt land så kan det av og til være vanskelig å trekke grensen mellom det vi kaller sosial dumping og kriminell virksomhet. Jeg er ikke sikker om vi alltid skal trekke den grensen heller. Men jeg mener at utenlandske arbeidstakere som arbeider i Norge, som er bundet til arbeidskontrakter som bryter norsk lov, norske arbeidslivsbestemmelser og vilkår, og som bringes til taushet under trusler om yrkesforbud, voldsanvendelse mot egen familie eller seg selv, andre avstraffelser, de er en del av det som vi kan kalle for et moderne slaveri. Ofte kan det være vanskelig å se hva som foregår på arbeidsmarkedet, fordi grådige arbeidsgivere og oppdragsgivere stadig finner nye veier for å unngå offentlighetens søkelys. Jeg forstår at det nå er blitt ganske vanlig i næringslivet å fakturere innleie av arbeidskraft direkte fra Norge til utlandet. I et aktuelt tilfelle fra mitt eget fylke, så erfarer vi at rumenske arbeidstakere leies ut til norske bedrifter via et utleiebyrå i Litauen. All fakturering skjer fra Norge til Litauen. All lønnsbetaling skjer i Romania. De som mener å ha greie på denne virksomheten, forteller at arbeidstakerne avspises med en brøkdel av det som er vanlig betaling i Norge. Her betales ingen skatt, ikke pensjon, ikke sosiale utgifter noe sted. Denne virksomheten er nå satt i system, og jeg er ikke helt sikker på at den en gang er ulovlig, eller rettere sagt, hvor ulovlighetene begås. Norske myndigheter har gjort en forbilledlig innsats for å bekjempe sosial dumping her i landet. Men det er ikke nok med lovregler og sanksjonsmuligheter her til lands. Her må vi se ut over landegrensene. Her må vi i høy grad forsøke å følge pengene. Derfor må vi bruke de mulighetene vi har til å bekjempe dette problemet internasjonalt,
få internasjonale regler som gjør det mulig å kontrollere pengestrømmene på tvers av landegrensene, og ikke minst, vi må støtte opp om ILOs arbeid for et anstendig arbeidsliv over hele verden. Det gjør vi i Norge. Derimot så tror jeg vi har en jobb å gjøre overfor EU, ikke minst for å få medlemsstatene til å etterleve de fellesskapsreglene som gjelder. Og i noen grad gjelder det også å få landene i EU til å erkjenne at selve problemet eksisterer. Representantene Chaudhry og flere andre har vært inne på de papirløse innvandrerne. De som ikke kan returneres noe sted. Og som i dag er en del av det vi kan kalle for et svart arbeidsmarked i Norge. Jeg skal ikke si så veldig mye om dette, annet enn at jeg er enig i den kritikken som rettes mot tingenes tilstand, og at noe må gjøres for at også disse menneskene skal kunne få et anstendig liv. Og da er neste taler, interpellanten Høybråten, vær så god. Eide president, Stortingets første interpellasjonsdebatt denne høsten har vært et løft. Det er sjelden i denne sal å oppleve en slik bredde og dybde på engasjementet. Her har talerlisten, tror jeg, vært fulltegnet i forhold til den reglementsmessige tid. Og det har vært et sterkt engasjement fra samtlige partiers side. Det vil jeg gjerne takke mine medrepresentanter for. Det lover også godt i forhold til arbeidet med å følge opp de mange gode intensjoner som vi har vært sammen og hver for oss har uttrykt her i dag. La meg også si at debatten illustrerer det viktige arbeidet som vi som parlamentarikere kan gjøre i denne type saker. Her i debatten i dag, representert ved representanten Sonja Mandt, som står sentralt i arbeidet i Østersjø- og nordisk sammenheng. Representanten Karin Woldseth, som på tilsvarende måte engasjerer seg bredt i dette spørsmålet i Europarådet. Og representanten Geir Bekkevold, som er styreleder for Antislaveriselskapet i Norge, og som internasjonalt er verdens eldste menneskerettsorganisasjon. Jeg er glad for at vi har fått så gode og klare svar fra justisministeren. Det er en bred enighet om at vi skal bruke begrepet slaveri om det vi her snakker om. De andre begrepene kan bli litt urbane og polerte, men det er slaveri, moderne slaveri. Det er veldig bra at statsråden har stilt seg bak målsettingen om et slaverifritt Norge. Og at han også har inntatt en så åpen og positiv holdning til nye tiltak som har vært foreslått fra min side, som en antislaveridag, som en egen rapportør, som blant annet Nederland har gode erfaringer med, og en kunnskapsoppbygging og en kapasitetsoppbygging i de relevante etatene. Vi har også vært inne på vanskelige temaer som papirløse asylanter, asylbarna som forsvinner, om det som har med tigging å gjøre, og det som har med organsalg og handel og surrogati. Dette er spørsmål som vi vil få rikelig anledning til å komme tilbake til. Men jeg synes det er viktig at vi i denne sammenheng også utfordrer media. Utgangspunktet for min interpellasjon, det var CNNs vågale prosjekt om å gjennom et helt år å sette the end of modern slavery som tema for reportasjer og debatt. Hvem blir den første norske TV-kanalen som tør å gjøre noe tilsvarende, president? Da er neste og siste taler statsråd Knut Storberget. Statsråd Storberget, vær så god.
President, for å ta tråden der interpellanten slapp, og på å si, hvem blir det første norske media som kan følge en av de viktigste interpellasjonsdebattene direkte i Stortinget? Og jeg må jo bare si at det initiativ som ligger i denne interpellasjonen handler jo veldig mye om å mobilisere alle oss som sitter her, enten det regjering eller storting, men det handler også om at man får øya opp utenfor dette bygget. Hva dette handler om. Jeg er helt enig i beskrivelsen som jeg tror det var representanten Dovøy ga. Det er ganske paradoksalt å se hva slags debatt som har gått de siste ukene i kjølvannet av diskusjonen rundt sekskjøp. Og hva slags motiver som foranlediger. Særlig at voksne menn som debattanter tar del i debatten og nærmest bagatelliserer og flirer av hele problemstillingen. Det trenger vi ikke enkeltsaker for å markere. Det alvoret som ligger i sekskjøp, og det alvoret som ligger i veldig mye av de jentenes situasjon, enten det her i Norge eller i andre land. Les Herbjørg Masmo sin bok «Et glass melk», så får man en levende beskrivelse av hva det handler om. Og så kan man være uenig i forbud eller ei. Det aksepterer jeg. Men premissene for å gå inn i debatten, det må jeg si jeg har store problemer med å forstå. Jeg også av den oppfatning at dette har vært en veldig god debatt, med mange gode innspill, og som vi skal ha med oss. Når det gjelder det strafferettslige sporet, så mener representanten Mandt Bartholdsen og også andre representanten Oktay Dahl peker på noe veldig viktig nå. Når man sier at man må følge pengene, og det må svi økonomisk. Jeg må bare si, president, at jeg har mer tro på det enn at vi nå tar en ny runde og hever straffenivået inn mot dette. Jeg har mer tro på at man får ramme pengestrømmen i dette med inndragning, først beslag fra politiets side, og så inndragning. Og jeg har også mer tro på at vi klarer å få flere saker og øke oppdagelsesrisikoen i stedet for å ha mye politisk debatt om hvor straffenivået skal ligge. Jeg utelukker ikke det, men jeg mener at det langt viktigere. Når det gjelder tigging, så jeg enig at mange av de som utsettes for det, en del av menneskehandelen, helt åpenbart. Men det jo det vi har kriminalisert jo nettopp de som organiserer denne tiggingen. Og de som tror at det blir varmere for tiggerne om vi kriminaliserer dem. De synes jeg skal ta og tenke en gang til. Fordi at norsk lovgivning har i løpet av de siste årene faktisk utviklet en tradisjon for at vi ikke kriminaliserer dem som offer. Det var tanken også bak sekskjøpsloven, og det tror jeg vel verdt å holde fast ved. Takk for innspillene. Jeg skal ta det med meg videre arbeid. Dermed debatten i sak 2 avsluttet, og det ringes til votering. Sak 1 så kan jeg bare gå og rekreere saken. Bare si at du tar det og går opp til.
visste det egentlig ikke. Men det var det. Har du oversikt over hvem som innpiskere? Jeg tror ikke det skal bli veldig jant, nei. Hvem det som det? Det hele land som skal folk nok, da. Da ser det ut at vi klart å gå til votering.
Vi starter med sak 1, der romertall 1 og romertall 2 opptatt. De som stemmer imot, bes reise seg. Ingen stemte imot, og det enstemmig vedtatt. Sak 2 var interpellasjon. Det foreligger altså ikke noe voteringshjema. Sak 3 referat, og presidenten refererer på vanlig måte sakens nummer og forslag til vedtak. Sak 8 foreslås sendt familie- og kulturkomiteen. 9 foreslås sendt finanskomiteen. 10 foreslås sendt kontroll- og konstitusjonskomiteen. 11 foreslås sendt næringskomiteen, som forelegger sitt utkast til innstilling for utenriks- og forsvarskomiteen til uttalelse før innstillingen avvis, og sak 12 foreslås vedlagt protokollen. Det anses vedtatt. Forlanger noen ordet før møtet heves? Det har ikke skjedd.